Jeg husker spesielt når Linne som har spilt i Europa League. Da var jeg nå på hver kamp og drømte om å få spille i Europa med Molde. Så drømmen er jo ikke helt innfridd enda, for det er en god start. Skal vi slå ut først, eller? Vil du slå? Sist jeg sjekket, så har du bedre handicap enn meg, så du starter. Det er i spill. Bra slag. Opp, da. Kom, da. Ja, den er fin, den. Ja, den tar jeg. Jeg er jo sånn såpass fersk at for meg så handler det om å lære foreløpig, men spesielt i konkurranse med han, så er det jo bare å legge bort konkurransebiten, men... Golf handler om å ha dagen, jeg bare. Ha litt flaks. Jeg er på green. Den her må du ikke ta med. Jeg har spilt i 3 år. Begynte når jeg var i Raufoss. Det er ikke så mye å finne på. Og så har jeg bare blitt fanget av sporten. Mange på laget nå. Vi er sikkert oppe i 10-15 mann som spiller. Så da blir det jo litt konkurranse. Det blir en liten competition, en golf-competition. Ikke fotball-golf i dag, men ordentlig golf. Så det heter vel pitch and putt, hvis du vet det. Så vi gjør et forskjell på det i dag. Jeg står på golfbanen 2 ganger om dagen. Hva? Sant? Hva? Du betaler ikke engang kontingent. Du betaler ikke engang kontingent derude. Oh, shit. Komme senere. Ja, presisjon da. Det er viktig med presisjon. Og vekte, ja, passning og slag. Så, i hvert fall for putting. Kursholderen min sa at de her skal sitte 20 av 20 da. Men det var det da. Jeg har ikke fått spilt med Emil enda da. Men det er jo det ryktet sier på frokost hver morgen, at Emil er best og har gått best, slår hardest lengst. Og så det er liksom han er mann å ta igjen. Men det viser seg jo nå at det er muligheter. Begynte litt i Tyrkia, men ikke nok. Så er det en, som Emil sa, det er mange i klubben som virkelig har bitt av basillen. Så skal man ha noe sosialt å gjøre, så må man bare henge seg på. Jeg tror det er veldig sunt at vi treffes på litt andre plattformer og prater om litt andre ting enn bare fotball. Man blir kjent på en litt annen måte, så det tror jeg alle lag har gått av. Utover her så ser vi det legendariske Knutson-Juve. Så hvis det er noen Molde golfklubb som har lite baller en dag, så er det bare å ta tur ned der, så har Knutson lagt igjen i hvert fall 15 baller, tenker jeg. Og nå kommer det sikkert en til, tenker jeg. Ja. Det var over Juve, da. Den kom seg over, men... Jeg har alltid gått med frisk luft, og for meg så betyr det masse å kunne restituere bedre. Så ja, det hjelper på. To mann. Breivik skudd i mål! Å, den er så viktig! Disse skåringene i Europa som kommer fra intet, de er uvurderlige! For en fantastisk skåring av Emil Breivik! Og da kan han juble foran alle de tilreisende Molde-supporterne! Og denne skåringen kan være det som avgjør det! Det kan det absolutt, og den kommer på et livsviktig tidspunkt også. Nei, altså det å være inne i en hektisk periode for min del er ganske fint. Det blir mest mulig kamper og spille om poeng og spille om Europa, det er det som er artig. Da rekker det ikke å tenke så mye egentlig. Da blir det golf og så blir det fotball. Så da går det egentlig ganske mye på autopilot. Tror du må komme tilbake en annen dag og filme? Det å bo her har vært veldig bra. Vi flyttet opp hit hele familien. Jeg har skolebarn og en i barnehagen. Så de har funnet seg veldig godt til rette og trives kjempegodt i sin hverdag, så det gjør jo min både enklere og bedre også. Så visste vi jo hva vi kom til etter å ha bodd der i 4 år allerede.
Den er perfekt, Emil. Den følger opp. Den største forskjellen er kanskje været som slår meg hardest i dag. Utenom det så er det jo størrelse på byen, så klart. Alt er, avstanden er mye kortere, og ting ligger mye mer til rette, føler jeg her da, kontra i Istanbul, som avstandene ble store, og kø og stress var preget av hverdagen litt, så det kommer seg litt. Ja. Litt oftere gode slag. Du har noen gode slag. I Norge er man litt mer forsiktig og tar den rolige fremtoningen, mens i Tyrkia så er det litt villere tilstander, så men for all del merker jeg at Molde er en fotballby det også, så vi blir lagt merke til og blir kjent igjen, og det er veldig hyggelig det når folk kommer bort for en prat. Emil! Stopp da! Nei, tidligere i år så opplevde jeg å få hole in one. Det var jo helt sykt da. Jeg slo kanskje det beste golflaget jeg har slått. Og så var jeg i lag med Harald Seid, og så hørte vi bare at den landet, og så hørte vi en lyd av at den gikk i koppen da. Så begge to bare så hverandre og skjønte ingenting da, og så kjørte vi bort ned til hullet, og begge to bare klikket helt da. Det var en glede det ja, ikke kjent på så mange ganger. Kanskje det og cupfinalen da. Nei, sesongen så langt har vært bra. Vi leder jo serien, og for min del så har jeg fått spilt ja, så å si alt. Når jeg er lokal gutt her, så har det alltid vært drømmen å få være med og kjempe om seriegull og Europa med Molde. Så drømmen er jo ikke helt innfridd enda, selv om det er en god start. Deilig! Det er dagens par, da. Det er bra. Men nei, Martin er fin å gå med han. Han er jo positiv som vanlig. Han er kaptein A-banen nå. Jeg føler vel egentlig ikke selv at jeg er den fødte kapteinstypen, han som gjør mye ut av seg, men alle fyller den rollen på sin måte. Så jeg prøver jo å være den positive og backe og bidra. Så jeg setter veldig stor pris på å få vikarere som kaptein i noen kamper her nå. Så tror jeg vi alle håper at Magnus kommer tilbake og tar over så fort som var det. Men, til Emil Breivik! Og da kan Molde komme igjen. Tar det med Linnes, bare går du. Og Linnes! Ja! Ja! Det er hele catcheflaska som kommer nå! Utrolig gøy å se Sivert og Emil, ikke minst, som virkelig har plukket opp hansken og trådt til å være gode for oss nå i den perioden her. Og jeg har fått kompen gjennom akkurat for mye. Det har betydd mye. Tidlig forhold til klubben da, og fått pendlet mye fra Gossen og trent med det beste i distriktet da. Og det, jeg kom jo til Molde når jeg gikk i 8. klasse, så jeg har jo vært her en stund nå. Det var jo stort å komme over fra kamp da, jeg brukte jo å være her og se, jeg husker spesielt når Linde som har spilt i Europa League, da var jeg nå på hver kamp. Jeg drømte om å få spille Europa med Molde, så det er ganske stort, det. Nei, kom og spretta! At de har lagt en bekk der, det koster meg mange slag. Så her er det tips da, hvis man vil bli blød på beina og hente noen baller, så er det oppi her. Her har jeg lagt igjen en del. Må vi jo si at vi er veldig godt fornøyde med hvordan vårsesongen og første halvdelen har vært. Vi føler jo liksom at vi spiller litt med kniven på strupen i hver kamp. Ja, vi må vinne for å kvalifisere oss til Europa og for å vinne serien. For at Lillestrøm og Rosenborg og Bodø gir seg ikke. Så vi må bare stå på, og vi er en sulten gjeng. Kom da! Ja da! Vi skal banne den da. Å slå Emil da, på siste hull, det må jeg jo bare ta med. Det er enorm boost. Ble jeg nok en forventet favorittseier i dag til Emil, sånn som det bruker å bli i Molde. Så jeg får ta den og jobbe på videre. Nei, du kan stoppe! Nei, du kan stoppe! Switch up the flow, hey!